Velkommen til en ny episode av julekalenderen min. Vi er fortsatt på med huset her, og vi skal i dag fikse et gjesterom og gangen her oppe. Jeg har null idé på hva jeg skal gjøre med gangen, så vi får ta den når den tid kommer. Det blir jo et gjesterom med en dobbelt seng, og sånn typisk vanlig gjesterom man har. Litt sånn, ungen har flyttet hjemmefra, kommer tilbake, har kjæreste, må trenge et rom. Foreldrene dine kommer på besøk, trenger et rom. Sånt gjesterom, så kjekt med dobbelt seng. Og vi kjører litt i samme stil som det rommet her borte. Bare at vi skal ikke gjøre de samme fargen. Så denne gangen går vi for blått. Det ligner litt på de nye sengklene til meg, og bare våre er litt mer grå. Det er noen sånn grå mønster, firkanter, ting i det. Men det ser litt sånn ut. Og så må vi ha nattbord. Vi kjører det simpelt og bare sette ut noen sånne. Der. Det, skal ikke, altså det er et gjesterom, ikke sant? Så det skal ikke være for high-tech da. Jeg finner noe bilde, satt opp der. Jeg vet ikke om jeg skal ha kommode eller kleskap. Og vi har et rom bak der, så jeg tror faktisk vi setter opp et kleskap. Da trenger vi en dør. Og vi bruker en glassdør, hvis jeg klarer å finne den. Skulle tro jeg ser ting fortere nå når jeg får briller, men det gjorde jeg ikke. Og så kan vi sette opp et vindu der også. Sånn. Sånn kan vi gjøre det. Og da kan vi sette inn noe lys først. Lys. Lys i rommet. Her har skjedd en liten ting fra vi fikset badet tidligere, så har det skjedd der, men det skulle vi fikse. Tapeten skulle ikke være der. Men ja, vi må ha møbler til det her kleskapet. Så da må jeg vel på dekorasjon og litt i evigheten for å finne det. Da har jeg funnet fram et par ting, og mens jeg har gjort det, så har jeg bestemt meg for at jeg skal ha to dører der. I stedet for ei. Så da blir det sånn dobbelt dør-ting. Og så har jeg funnet fram litt støv, så vi skal sette inn i det rommet her, hvis vi bare klarer å få det plassert der det skal stå. Se der. Vi trenger ikke de, for jeg kan ikke noe hylla å ha de på. Så der har vi da et lite garderobeskap. Så det er bare å finne ut hva jeg skal gjøre på hele det området her, for det har vært et ekstremt stort rom til å være et gjesterom. Så ja. Hva skal jeg gjøre? Så jeg går på soverommet og ser hva vi har her. Vi kan sette inn noen stoler og sånn. Bare sånn chille. Et lite chillområde. Vi har blå. Sett inn noe sånn her. Skal vi se. Og kan vi ha et bord. Lite bord bare. Har vi den i mørkebrun. Noe sånn. Så kan vi sette noe opp på det bordet, kanskje. Ja, det var litt veldig heavy. Jeg hater litt at det begynte. Herregud, det er mye jeg hater i det spillet her. Jeg må slutte å si at jeg hater alt. Jesus. Så kan vi peise opp noen gardiner. Denne gangen kjører vi noe blått. De var veldig lyseblå. Har vi ikke noe... Vi ser på de her. Det var litt kort. Du kan gjøre sånn og sånn. Så det matcher litt til rommet. Og så skal det males. Og da lurer jeg på om vi skal gå for den samme fargen vi har her inne. Noe sånn. Jeg kan faktisk bygge om veggene litt til. Bare for å få det til å se litt sånn. At det ikke blir så ekstremt åpent. Kan vi gjøre sånn. Og sånn. Ja. Vi gjør det sånn. Og så må jeg ha maling på de veggene som gjenstår. Vi brukte hvit der.
Så lurer jeg på om vi gjør det samme denne gangen nå. Der kopierte jeg et lys, ikke vegg. Sånn. Og så gjør vi sånn. Og sånn. Og sånn. Kan vi sette opp noen stolper da, for å få det se litt bedre ut igjen. Det blir litt trangt der. Hvis jeg setter det sånn der, liksom. Jeg kan ikke rotere den. Hvordan blir det? De blir så stor. Så jeg tror vi droppet det, liksom. Jeg vet ikke. Det ble litt overload, synes jeg. Jeg likte ikke det. Men igjen, det så åpent der ute. Kanskje hvis jeg gjør sånn. Nei, ja. Jep. Vi gjør det sånn. Og så kan vi sette stolper. Sånn. Og sånn. Der kan vi sette stolper. Slå på om vi skal gjøre det samme her. Gjør sånn. For da skiller vi av veggene faktisk litt. Det har jeg aldri tenkt på før at jeg kan gjøre det når jeg bygger sånne vegger. Skulle vi faktisk ha gjort det der også. Så vi kan se. Passer de her inn og gjør det med sånn. Og sånn. Der. Og der. Ja. Da tror jeg faktisk jeg skal begynne å gjøre litt sånn av og til. Jeg brukte stolpene litt mer, for det har jeg ikke tenkt på før. Så kan vi hive opp noen bilder her også. Pictures. Har vi noe stort bilde vi kan sette opp der? Som ikke har sånn psykoramme sånn som det der. Det var litt lite, kanskje jeg ser sånn. Vi gjør sånn. Vi setter opp det bildet der. Men vi kan også, vi har jo ikke fikset gulvet her da, men da skal vi bruke det samme gulvet vi har brukt i resten av loftet bortsett på badet. Så vi sånn. Jeg fikser gulvet der, ja. Og bare sjekk om jeg fikser gulvet på badet, for jeg har en tendens til å gjøre ting litt for fort. Sette opp noen planter. Den var litt for stort å skape på bordet, den var for liten til å stå på gulvet. Satt den sånn. Skal vi ha noe på nattbordet også, kanskje? Vi ser på det straks. Må bare se litt rundt her. Ja, ja ok. Vi må se om vi finner noe på nattbordet. Eventuelt flytte dette litt lenger hit. Skal vi sette senga sånn. Sånn. Og sånn. Og der. Så står det midt i der og ikke klistret inn til den. Vi ser... Nattbordstøff. Hva kan man sette opp på et nattbord? Kanskje vi skal sette opp noe lys? Noe nattbordlys. Bordlys. Som ikke blir for heavy. Lys. Bordlys. Jeg vil ikke ha noe for stort, liksom. Det var et stearinlys. Det var også stearinlys. Jeg kan sette opp noe sånn. To lys. Det var litt små. Det var enten veldig små eller veldig stor, så da gikk vi for det. Eller vi... Jo, ja. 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 Jeg gjør det sånn før jeg bestemmer og begynner å rote mer med ting. Gulvteppen. Da må det her flyttes litt hit. Noe sånn. Sånn. Golfteppen, ja. Burde jo ha noe blått eller brunt. Ta en blå Pokémon. Nei, det er en ting så. Den kan vi bruke. Og så gjør vi det samme som på den rommet. Sett føttene på golvet, slapp og frys. Veldig greit. Skal vi ha noen gulvteppen her også? Det var et julegulvteppen. Har vi den i blå? Skal vi sette den der? Da er det rommet ferdig, og så er det bare å finne ut hva jeg skal ha sett her inne. Det var en ekstremt stor gang. Men vi har jo bad til ungene der, og til de der, så gjestene burde jo faktisk egentlig få et eget bad. Eller også bare en sånn felles badting. Altså, vi har to soverom, men vi har tre toaletter. Så jeg tror vi setter opp et eget toalett. Det kan vi gjøre. Bare sette opp et kjapt, enkelt toalett.
må ha lys inne på der. Og så må vi ha de samme. Jeg tror vi bare går for det her. Lager et veldig enkelt bad nå. Eller toalett da. Jeg gidder ikke å bruke for mye tid på sånne pittesmå rom som det her. Og vi en do. Og så kan vi sette inn en vask. Det er veldig greit å kan vaske navnet etter man har vært på do. Synes nå jeg i hvert fall. Vi ser. Sånn. Da har vi et lite toalett der som alle kan bruke. Og hvis de gjestene trenger å dusje og bade eller whatever, så kan de gå inn på det badet. For det går jo fra gangen, de trenger ikke å gå gjennom rom. For greia det badet her inne, det store, er det bare foreldrene som kan bruke, for de må inn gjennom soverommet. Det er bare de som kan bruke det. Du kan jo ordne noe TV-stue eller noe sånt der oppe. Bare sette opp litt lyser først. Med et lys i gangen der, bort her, bortover der. Her skal vi ordne litt vegg. Og så skal vi ha et gjerde. Her. Det er så godt, vi skal ikke ha noe folk med å gå på trynet ned der. Men ja, loftstue. TV-stue, whatever. Så da peiser vi på med en stor TV på veggen, det må litt opp. Så må vi ha en sofa. Hva skal vi bruke her oppe? Ta en grå sånn sofa der. Har vi noe? Hva er det vi har her egentlig? Sonic Media Player. Har ikke din, altså i Sims 3 hadde man jo spillemaskiner. Finnes ikke det i denne Simsen. Kan du ikke target hele rommet, det irriterer meg. Da har vi ikke noen spillemaskiner, eller er det bare sånne ting vi kan sette ut liksom, og så pace opp med noen bråkete høytalere. Stakkars de som ligger og søver om natta, hvis at ungene finner ut at de skal se tenåringen finner ut at hun skal ha party her midt på natta. Men vi burde jo ha noe musikk også da. Bare sette opp noe sånn. Der. Hva mer kan vi sette opp? Hvor er det vi har? Vi har masse vegger nå. Vi kan sette opp en peis her. En peis der. Så kan vi sette noen stoler og tenke deg. Jeg bruker ikke å lage sånne store loftganger som det her, så det blir litt sånn... Det er litt vanskelig for meg akkurat nå. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre. Nei, vi må ta grå. Sofaen er jo grå. Sånn, og sånn. Det irriterer meg at de små bordene ikke er så små, de er jo jævelsk høy. Den kan vi bruke. Sånn liten kloss av et bord. Det var i hvert fall ikke sånn at folk må sette og strekke opp hele armen sin for å få tak i noe. Her tror jeg bare legger et gulvteppe. Vi ser. Det var litt lite. Kan legge et sånt der. Og så kan vi, de små, det kan vi legge her. Et sånt der. Sette sånn. Disse burde jo få et lite gulvteppe, så da gjør vi sånn. Det starter med sånn. Sånn. Så er det bare å male. Jeg gidder ikke å gjøre noe innover her, for det er bare en trang gang og døre. Så det gjør vi ingenting med. Hva skal vi bruke her oppe da? Kan gjøre sånn, og så finner vi noe fancy. Nei, vi bruker den. Og så finner vi noe fancy smashy, og i tillegg har vi den litt mørkere.
Den var lys. Den var grå. Den var hvit. What to do? Hvorfor må alle være så lys? Eventuelt... Bruker to av det samme er jo litt... Vi kan gjøre det. Vi kan gjøre det. Gjør noe sånn der, den. Hvis jeg ikke blir, skal den tas. Skal vi ta med den i laget, den? Det blir sånn. Og så setter vi opp sånne stolper igjen. Ta noe sånn. Og sånn. Upps, den svetter opp etterpå. Så vi får jeg ikke satt en stolpe her. Nei, det får jeg ikke lov til. Hallo? Hallo? Ok, da setter vi en stolpe der. Og så gjør vi sånn. Og så skulle jeg flytte inn der. Sånn. Og så tar vi gulvet, men det kjører vi bare i det mønster vi allerede bruker. Så gjør vi sånn. Da er vi nesten ferdig. Jeg må bare ha litt bilder på veggen her. Sånn. Da tror jeg vi er ferdig. Hele selve huset er nå ferdig. Alle rommene er møblert i begge etasjene. Så i neste episode skal vi bygge en garasje her, og for så på julaften skal vi lage en hage her. Så det er da plan for de episoderne, altså de to siste episoderne. Gjerne like og kommentere, sette veldig stor pris på det, så at jeg enda mer pris på det hvis du abonnerer på kanalen, og så snakkes vi neste gang. Ha det bra!